für Sakko. Also kommen Sakko und Mena. Für Zwerdingen, bitte, denke mal. Da Kåre Ingebrigtsen, da vi på Celtic Park. Hvordan forholdene? Nei, forholdene bra. Bra gressbane. Det skulle bare mangle. Jeg har ikke spilt så mye kamper her på et par måneder. Men det bra forhold. Det ikke noe tvil om det. For en uke siden, når det var klart at det ble Celtic, så sa du at du håpet dem var rotten form. Hvordan form tror du de er? Nei, vi er vel ikke så heldige at de er i råten form. Det må jo være innrømme. Det er et godt fotballlag som er. De har en strålende manager og regner med han har holdt dem i god form. Så det tror jeg ikke. Men vi må håpe at vi er på vårt beste, og så får vi håpe at de er litt på sitt nest beste. Og så tror jeg det kan bli en årlig match. Men du ser det allikevel som en fordel på at de ikke er sesong og Rosenborg er midt i en sesong? Ja, det er det. Altså, det har jo kvaliken vist over tid at det er en liten fordel å være i sesong. Det er jo eneste grunnen til at vi ikke skal bytte sesong i Norge, føler jeg. Men det gir oss større mulighet, og så vet vi at vi må være ekssepsjonelt gode i morgen for å få med oss et meget bra resultat. Hva er et bra resultat da? Det henger jo litt sammen med hvordan matchbildet viser seg. Men bortemål er viktig. Så vet vi at hjemme så er vi kapabelt til å slå dem. Vi må vinne hjemme, og da vet vi jo at vi kan ikke tape noe mye her. Så kom oss herfra med 1-1, ettmålstap hvor vi har skåret, så lever det virkelig. Helt til slutt, mange som sier at Celtic er favoritter, at dere går hit med lave skuldre, og sånn er følelsen av å ikke være favoritt? Nei, men det er ålreit for oss. Det er ikke så ofte vi har den følelsen i løpet av en sesong, så for oss er det å være litt underdog, det er uvant, så det tror jeg er litt ålreit. Lykke til i morgen. Takk, takk. Yes. Når dere til i morgen? Jeg har ikke tenkt hvordan vi har det. Vi gleder oss en del mer, kan jeg si. Takk.